Jan Dahl fra Hegra i Stjørdal. Jeg har investert i Heatime-anlegg i våren i 2015. Jeg har en, 32 årskyr kvigeoppdrett og bruker Heatime både på kyren og kvigene. Akkurat i dag nå så er anlegget i drift på Fellessetra, der kyren er på sommeren. Jeg kjøpte Heatime første omgang for kyren sin del, da, men ser i ettertid at det også er snedig til kvigene, spesielt når de går ut i nærheten til fjøset, og som så er antenna montert i fjøset, og fanger opp dem når de er ute på beite, og så kan jeg ta inn dem for inseminering.